Da skal det dreie seg om det jeg har valgt å kalle opprør, motkultur og frigjøring, som selvfølgelig dreier seg om slutten av 60-tallet og begynnelsen av 70-tallet, som mange kjenner igjen som hippietiden. Men starte en god tid før det med å få frem splittelsen i Arbeiderpartiet. Vel, originalt så ble jo arbeiderbevegelsen splittet mellom Arbeiderpartiet, sosialdemokratisk og NKP, kommunistisk, og de var jo motstandere under den kalde krigen i hvert fall, de støttet jo forskjellige parter. Så er det dette at i 1961 så sa Arbeiderpartiet da at Norge kunne lagre atomvåpen på vegne av NATO hvis det ble fare for krig, og dette var jo noe som fikk atomvåpenmotstandere i Arbeiderpartiet til å på sett vis gjøre opprør ved å gå ut av partiet og så danne et nytt parti som het Sosialistisk Folkeparti, senere omdøpt til Sosialistisk Venstreparti, dagens SV. Og det skjedde i 1961 altså, og det er det som gjorde slutt på Arbeiderpartiets flertall på Stortinget. Og SF, senere SV, viste sin makt i 63 da de faktisk stemte for å fjerne regjeringen. Det er derfor man fikk en kortvarig borgerlig regjering i 1963, men de stemte igjen for å fjerne den, da, altså få Arbeiderparti-regjeringen tilbake igjen. Borgerlig mindretalsregjering fikk man da, Høyre, Venstre, KrF og Senterparti, i en månedstid i 1963 med Jon Lyng fra Høyre som statsminister, og det er egentlig veldig viktig fordi de da viste disse partiene at de kunne samarbeide, at de kunne stille opp i en borgerlig koalisjon. Og senere i 1965 så fikk de flertall også ved valget, så da fikk man en borgerlig flertallsregjering med Per Borten fra Senterpartiet som statsminister gjennom denne perioden 65-71. Og de fortsatte egentlig hovedkursen til Arbeiderpartiet og bygde ut det offentlige. De samlet jo trygdene i folketrygden 1967. De innførte merverdiavgift i 1969, og niårig grunnskole ble innført for første gang også i 69. Så til dette som kalles ungdomsopprøret, og det dreier seg her om at babyboomer-generasjonen, de som er født etter 2. verdenskrig, da var de blitt ungdommer og unge voksne, og de var i et sosialt ungdomsopprør mot autoriteter, og da er det som snakk om foreldregenerasjonens autoriteter. Også på denne tiden så var samfunnet rett og slett mye mer strikt, foreldre var strenge, og et sånt klassisk eksempel man kan nevne er skole, ikke sant? At i skolen så skulle man alltid være respektabel, man skulle omtale læreren som herr, og de var veldig strenge, ikke sant? Men dette ungdomsopprøret dreier seg da om, du kan huske, sex, drugs and rock and roll, ikke sant? Det er stort opprør mot måten som de voksne i samfunnet forventet at ungdom skulle oppføre seg og te seg. Politisk motstand var de også involvert i mot Vietnamkrigen, som særlig samlet fikk denne generasjonen til å bli politisk aktive. Dette var fra 1967. Vietnamkrigen hadde allerede pågått i noen år, men det er gjerne fra 67 at antikrigsbevegelsen begynte å vokse. Noen ble til og med kommunister og startet i Norge et nytt kommunistparti som heter AKP, Arbeidernes Kommunistparti, med ML i parentes, som står for marxist-leninist, men faktisk så var de maoister. Og poenget her er at de er såpass radikale faktisk, at det vanlige marxist-leninistiske partiet som støttet Sovjetunionen ikke var radikalt nok. Disse her er mer radikale. De støttet ikke Sovjetunionen, de støttet land som Kina, Kambodsja og Albania, som var fortsatt stalinistiske, mens Sovjetunionen etter Nikita Khrusjtsjov gikk jo bort fra stalinismen. Og SF, dagens SV, og NKP, de faktisk samlet seg til en sånn valgliga, kan vi si, som det står her, den nederste Socialist Electoral League, og fikk over 11% i 1973-valget, Arbeiderpartiets verste valg på mange, mange tiår på den tiden.
Men her var jo ikke disse nye kommunistene med. AKP hadde en egen valgfront som het RV, Rød Valgallianse, og de fikk under 2%, som vi ser her, dette 73-valget, helt nederst, 0,4%, og de har aldri fått, de fikk aldri over 2%. For øvrig så finnes ikke RV lenger, det Rødt som har blitt den nye inkarnasjonen, kan vi si, men de ikke maoistiske lenger, da. Andre bevegelser man kan snakke om kvinnebevegelsen, som var veldig stor på 70-tallet. Skal vi forklare hvorfor dette viktig, da? At man fikk begrenset rett til abort i 1964, men det var liksom veldig urettferdig ordnet, da, så det var veldig tilfeldig. Det var liksom mer opp til konservative leger om en kvinne skulle kunne få utført abort eller ikke, så man fikk en ny abort om selvbestemt abort for alle kvinner på likt grunnlag i 1978, og samtidig også en likestillingslov som skulle sikre at kvinner ikke skal bli diskriminert mot i arbeidslivet. EF-kampen, det betyr det europeiske fellesskapet, det gamle navnet på EU, sto i 1972. Man skulle ha en folkeavstemning for å høre hva folket mente før regjeringen tok noe standpunkt på saken, om Norge skulle bli medlem eller ikke, og den unge generasjonen, i tillegg til bønder, selvfølgelig flest, den ungdomsgenerasjonen, unge voksne ville være antageligvis mer mannsterke enn bøndene. De var mot medlemskap, mens de store, mer sånn establishment-partiene, både på Høyre og Venstre, Arbeiderpartiet og Høyre, var for, men 53,5% av befolkningen da, som deltok stemte nei til medlemskap. Senere ble det på nytt et nytt medlemskapsfolkeavstemning i 1994, igjen nei, så Norge fortsatt ikke med i EU. Det var også stor oppmerksomhet rundt miljø fra 70-tallet og i Norge, for Norges del, særlig Alta-aksjonen fra 1979, der samer demonstrerte mot utbygging av en sånn vannkraftverk som skulle visst nok ødelegge for samiske interesser med naturen der, da. Så perspektiver på Norge til slutt for denne perioden 65-73. Vi kan nevne at splittelse i Arbeiderpartiet eventuelt førte til borgerlig flertall. De fikk jo flere stemmer i 65, de borgerlige selvfølgelig, men det hadde nok også noe å si at Arbeiderpartiet var blitt splittet og kunne ikke regne med så stor støtte lenger blant yngre. Babyboomer-generasjonen altså, som var oppvokst etter 2. verdenskrig og var unge med de gyllene 60-årene med liksom stor velstand, og de hadde ikke den samme opplevelsen av, som de voksne da, fra tiden før 2. verdenskrig sluttet. De ble også radikalisert. Det var en ny popularitet rundt veldig radikal kommunisme, mer radikal enn Sovjetunionen, ikke sant? Maoistisk kommunisme. Den nye kvinnebevegelsen sikret også rettigheter mot diskriminering i arbeidslivet på 70-tallet. Det husket den gamle kvinnebevegelsen fra tidligere på 1900-tallet. De sikret like politiske rettigheter, så den på 70-tallet er mer om visse sosiale rettigheter, også om diskriminering, da. Ungdomsopprøret, for å bare nevne dette igjen, betydde faktisk frigjøring på bakgrunn av individualisme. Det sånn jeg velger å beskrive det. Og i grunn, bortsett fra noen politiske endringer, så vil jeg si at kanskje det viktigste er at denne generasjonen, de vokste jo opp, og dette er jo de som gamle i dag, ikke sant? Og det betyr ikke at de har gått bort fra holdningene sine, selv om det kanskje har blitt noe mindre frisluppent i hvert fall, med litt mindre sex, drugs and rock and roll, men man har aldri kunnet gå tilbake til samfunnet slik det var. Og så bare nevne en sånn ting på frigjøring som veldig interessant, det at homofili var jo ulovlig inntil dette ble endret i 1972, som en del av denne frigjøringen som man kan takke denne generasjonen for. Oljekrisen i 1973 gjorde slutt på den store økonomiske boomen etter 2. verdenskrig, som ironisk nok er samtidig som Norge begynte å bli en oljenasjon, men det var i hvert fall det som skulle legge
sette, legge forutsetningen da for en ny type tid litt senere, som jeg kommer tilbake til i en annen video. Tusen takk, det var alt.